Ja, för omlöjt 2 månader sedan så gjorde jag ett längt inslag på YouTube som jag kallar i Tui King James Bibeln av 1611 till förrest. Och jag nådde bara fram till ändan av Markus, minner mig rätt. Och nu är det till att nu är det livet av Tui King James. Ska jag fortsätta av Tui så må vi kalla det Tui King James Bibeln av 1611 till förrest. Till hon är färdig till präntingar. Tar du börjar pränta när i det. Tack och lov. Och så jag får fortsätta visen här. Från Lukas och fram efter. För jag läser ur en utpränte som jag har av utgave av King James försko. Och så køyrer jeg Jöknon Lukas 8 og 8 døme. Og jeg vant til at jeg kunne bare klippe det sunter, så er det 8, 2, 3, 4 og frem etter. Og jeg skriver meg nye 33 og Jöknon Lukas evangelium. 33 dømer og moner. Og i midtlån moner i midtlån den alexandriska texten og den antiokiska eller byzantiska. Den alexandriske til Dal og Viktor. Til Torborg Staklaner. Og den antiokiske byzantiske strømmeren til ja, ikke til å kunne si til for hesa valsikna av Bibelen her. King James, Kong Christiansen satta fra 1632 til 1640, og Luther 1545. Ter jo lykka, største, til samme Bibelen altså. Hitt slett ikke samme Bibelen i røver, vi tar ikke finne til rødt Bibelen av først. Ikke for nå altså. Hun finner prentinger. Hun kommer kjøtt. Jeg får 20.000 antøk. Frukt. Så at jeg spenter, så får jeg ut etter. Jeg ganger hvert hus og fargen. Hvert hus og fargen. Ja. Halleluja. Lukas 8, 28. Lukas 8, 28. Leser engelsk King James først. And the angel came in unto her and said, Hail, thou that art highly favored. The Lord is with thee. Blessed art thou among women. Til dette sørste som jeg vil legge den ta. Valsigna erst tu midlun kvenna. Valsigna erst tu. Høylu sel tu som hot erst inta. Herren er vitt her. Valsigna erst tu midlun kvenna. Hvor er så valsigna hana? God er valsigna hana. God er valsigna hana kvosse. Jo, vi velger henne ut til å få godt sånn i høym. Jeg har andre skulle komme iver henne og gjøre henne ved baden. Jeg tilkjører en større framutjaratter, det vil de tro. Her hever Dalstakalen øyne utrolig avhøpna katolska perversjon av Guds åre, som sier så. Tu som erst valsigna av kvinnen. Nei. Hatte katolicisma. Tei trykva tog at de skulle valsigna Mario. At de mussa standmyndir og lytte hendene opp til standmyndir av Marie og ladja blaumer ved henne av føtter. De kallar henne himmaldrottningen. Himmaldrottningen til Semiramis. Til Diana. Artemis og alt dette tvattlige her. Og i katolicismen det har blivit til Jomfru Maria. Og til falslæra. Det ikke Bibelen av Maria. Det ikke mor Jesu. Vi valsigner ikke Mario. Kristna kvinner valsigner ikke Mario. Maria valsigna mittlum kvenna. Hatt er Viktor Ratt. Han sier, signa erst du mittlum kvinnor. Mittlum kvinnor. Danska Bibelen, hun sier,
Du velsignede blant kvinterne. Du velsignede blant kvinterne. Ja. Hatt er nekka sia, man hatt er rett. Og hatt er finnst så 100% rett til først King James. En ta finnst mittlun til a styrra kvarsfall, som det jo gjer i gaun klassiskun førskun, mittlun kvenna. Spyr bara Johan Hendrik Winter Poulsen om hatt ikke rett. Det er det. Gjør så vel.